DNA er jo oppskrift på alt levende. Det er enkelt og genialt, og består av fire ulike byggeklosser. Og rekkefølgen, eller kombinasjonen av disse, bestemmer hvilke egenskaper vi skal ha. For eksempel, alle pattedyr har denne kombinasjonen, som nettopp gjør at de blir pattedyr. Når vi ser på ulv i labben, så bruker vi bare denne delen, der hvert individ har sin unike DNA-profil. Vi kan også se hva slags kjønn ulven har, og hvis det hadde vært innblanding av hund, så ville vi sett en sånn type variant som ikke finnes i den skandinaviske ulvebestanden. Men la oss sjekke mot databasen. Se her. Ja, her har vi faktisk en perfekt match.